Hei, jeg Jørn Øyrehagen Sunde og professor i rettshistorie. Da vil jeg si at jeg jobber med rettens historie, først og fremst de siste 1000 år, og da ofte i en norsk kontekst der jeg setter norsk rett inn i en større sammenheng, og da først og fremst en europeisk sammenheng. Jeg skal i dag snakke om Guds fire døtre, eller Guds skjønne døtre, som tittelen på et essay som Sigrid Undset ga ut i 1947. Og det som jeg har sett meg som mål i dette foredraget er å si noe om hvor fikk Sigrid Undset kunnskap om Guds fire døtre ifra? Hvor kom denne mellomalderallegorien ifra som kom til å sette sitt preg på Norge? Og hvordan forandrer den Norge i mellomalder? Guds skjønne døtre, det er kanskje en term som dere kjenner, for det er nemlig navnet på publikumsbygget på museet og kultursenteret Bjerkebekk. Dette var jo i sin tid heimen til Sigrid Undset, og der har han altså et publikumsenter som er oppkalt etter dette essayet som Sigrid Undset skrev og publiserte 22. desember 1947. Essayet var opprinnelig skrevet mens Sigrid Undset var i eksil i USA i mellom 1940 og 1945. Og temaet for essayet det er jo en blanding av mellomalder og mellomalderhistorie, samtidig som da, som mye av Sigrid Undsets i diktning, har òg en brodd mot vår egen samtid. Dette med Guds skjønne døtre, da var noe Sigrid Undset kjente ifra Kongsspegelen, eller Konungs skuggsjå, som den heter på norrønt. Det er et danningsverk som ble skrevet i Norge om lag midt på 1200-tallet, og som Sigrid Undset har brukt ganske mye som bakgrunn for sin mellomalderkunnskap som hun presenterer i de kjente bøkene sine, som for eksempel triologien om Kristin Lavransdatter. I Kongsspegelen så møter vi Guds fire døtre i to ulike relasjoner. Først når Gud har skapt Adam og Eva og inngår en pakt med dem om deres opphold i paradis. Og så møter vi dem igjen når Adam og Eva har brutt denne pakten, og Gud skal dømme dem. Han blir assistert da av sine fire døtre, sannhet, miskunn, fred og rettferdighet, både når pakten blir inngått og når det blir felt en dom over Adam og Eva. Disse fire søstrene er på ingen måte Jesus sine glemte søstre. De er rett og slett en allegori. De er et bilde på fire samfunnsverdier som står da guddommelige spesielt nært. Og det er da Sigrid Undset skriver sitt essay om hvordan disse samfunnsideene har spilt en sentral rolle i europeisk historie, og hun fører de enda lenger tilbake enn kristendommen, helt tilbake til Platon og Sokrates. Det hun vil er altså å kommentere verden slik den var blitt under krigen, men i òg etterkrigsoppgjøret. Da skal jeg la ligge her, for jeg er mer interessert i hvordan kunne Sigrid Undset ha kunnskap om disse skjønne døtrene til Gud. Svaret er jo opplagt, hun må ha lest om det, og har lest om det i Kongsspegelen. Men Kongsspegelen bruker den allegorien, den forklarer den ikke. Og når du leser essayet til Sigrid Undset, så er det veldig tydelig at hun har en god del bakgrunnskunnskap som på ingen måte er hentet fra Kongsspegelen fra mellomalderen. Og det var ikke så lett å bare lese seg til kunnskap om Guds fire døtre og den tradisjonen de inngår i europeisk åndsliv. Årsaken er at selv om, som Sigrid Undset påpeker, Guds fire døtre har vært en sentral del av europeisk åndsliv i mellomalderen, så er det skrevet forunderlig lite om dem. De to første arbeidene kom ut i et tidsskrift som heter Zeitschrift für Deutsches Altertum i 1874 og 1877. Det var filologene Richard Heinzel og Wilhelm Scherer som skrev helt kort om Guds fire døtre, og spesielt om den tradisjonen som vi finner i Kongsspegelen. Den tradisjonen er spesiell fordi den er så juridisk. Som jeg sa, Guds fire døtre de finner vi i Kongsspegelen i samband med en pakt, altså en avtale, en juridisk handling, som blir inngått mellom Gud og Adam og Eva, og deretter når det blir felt en dom, igjen en juridisk handling, over Adam og Eva når de har brutt den pakten. Og den rendyrka juridiske bruken av Guds fire døtre i europeisk åndsliv,
den er veldig sjelden. Men den skriver altså Heinzel og Scherer om i 1874 og 1877. Men det er ingenting som tyder på at Sigrid Undset har hatt særlig kunnskap om de artiklene. Men vi vet altså at Sigrid Undset satt i USA når hun skrev essay mellom 1940 og 45. Og det er mye mulig hun har brukt de kjelder som var sært tilgjengelige der. Det er nemlig den engelske omsetningen av Kongsberg. Den ble omsett til engelsk i 1917, og da ble gjort av en mann som heter Lawrence Marcellus Larsen. Og som dere kanskje hører av navnet, han kom opprinnelig ifra Norge. Han var født i Bergen i 1868, emigrert i lag med foreldre sine til USA i 1870, tok senere doktorgraden i Madison i Wisconsin, og han tok den på det vi kan kalle nyere historie den gangen. Han tok doktorgraden sin på begynnelsen av 1900-tallet om Madison, byen sin historie, fra 1836 og fram til slutten av 1800-tallet. Men etterpå så vil jeg vel si at han gjorde sine beste arbeid innenfor mellomalder, og da først og fremst med omsetning av Kongsberg med sine forklarende fotnoter, og senere i 1835 sin omsetning av den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven, en omsetning som fremdeles står seg den dag i dag. Og han var ingen kin som helst i en amerikansk sammenheng. Han var senere professor på et prestigeuniversitet i Illinois, og han ble i 1838 leder for den amerikanske historiske foreningen. Han var altså en dyktig historiker, og når han omsette Kongsbeien til engelsk i 1917, så lagde han en relativt omfangsrik fotnot, en hel liten artikkel i seg selv, om Guds fire døtre. Og det er nok den som Sigrid Undset har lest. Det som er et paradoks er at Marcellus Larsen, han kjente ikke arbeidet til Heinzel og Scherer, men han kjente heller ikke arbeidet til Hope Trevor. Han omsatte altså Kongsbeil og lagde den omfangsrike fotnoten i 1917. 10 år tidligere, i 1907, hadde Hope Trevor skrevet en hel doktorgradsavhandling om Guds fire døtre. Når Larsen ikke kjente den avhandlingen, skuldes nok da at Hope Trevor var en kvinne. Hun skrev doktorgradsavhandlingen si på et college som hadde et walisisk navn, Bryn Mawr, og det lå i Pennsylvania. Det var etablert på begynnelsen av 1800-tallet som et kvekeruniversitet, men fra 1870-tallet var det åpent for folk fra alle konfesjoner. Men det var et kvinneuniversitet, faktisk det første kvinneuniversitetet i USA, der kvinner kunne ta doktorgrad. Og Hope Trevor er altså en pioner på dette feltet. Og hun skrev om Guds fire døtre på 171 sider. Men nettopp fordi hun var en kvinne, så var det at Larsen slettest ikke kjente til arbeidet hennes. Hun kom heller ikke til å få en akademisk karriere. Hun ga altså ut doktorgraden i 1907, og så skrev hun en artikkel om Guds fire døtre i 1909, og en ny artikkel i 1925. Men det er det eneste akademiske arbeidet hun kjenner fra hennes hånd. Hvis jeg har rett, og det er ikke sikkert, så tror jeg at hun blir lærer på et kvinnegymnas i California resten av karrieren, men det er litt usikkert. I alle fall, da fanns det altså et stort arbeid, men da kjente ikke Larsen, og da heller ikke Sigrid Undset kjent. Årsaken til det er at Sigrid Undset operere med Guds fire døtre, først og fremst som dyde, mens det er en av de tingene som ble problematisert i Hope Travers i avhandling, og da vil nok også essayet til Sigrid Undset ha vært preg av om hun kjente til den avhandlingen. Så det er nok ifra denne fotnoten til Larsens omsetning av Kongsbeilet til engelsk i 1917, at Sigrid Undset, mens hun satt i USA, har hentet kunnskap som hun brukte når hun skrev essayet sitt om Guds skjønne døtre, som kom ut i 1947. Men hvor kommer denne allegorien ifra? Her er både Larsen og Hope Trevor, helt uavhengig av hverandre, på samme sporet. De fører allegorien tilbake til salme 85 i Bibelen, vers 11, men som også leses i sammenheng med vers 12. Og nå skal jeg sitere. Salme 85, vers 11 står det. Miskunn og sannhet skal møte hverandre. Rettferd og fred skal kysse hverandre. Sannhet skal vokse opp ifra jorda, og rettferdighet se ned ifra himmel. Ja, det er alt som står. Det er ikke mye å bygge på, men det ble brukt
av jødiske intellektuelle i det mellomalderske verket Midrash Rabba. Midrash Rabba er vanskelig å tidfeste, så noe mer presist enn tidlig mellomalder, da kan vi nok ikke si om alderen på det. Men da tar en disse enkle to versene fra Salme 85 og bygger ut til en fortelling. Fortellingen begynner med at Gud, når han skal skape mennesket, diskuterer dette med englene sine. Og englene, de deler seg i to grupper. Du har englene representert ved sannhet og rettferdighet som protesterer og sier at han må ikke skape mennesket. Mennesket kommer til å handle feil. Og så har vi en annen gruppe engler representert ved miskunn og fred som sier at Gud må skape mennesket og gi det en sjanse. Disse to gruppene nærast slåst, slik det er beskrevet i Midrash Rabba. Og hele konflikten ender rett og slett med at Gud tar sannhet og kaster sannhet ned til jorda. Og på jorda så tar han med seg miskunn opp til himmelen, og rettferdighet kikker ned på dem. Egentlig handler altså Midrash Rabba og den utbroderingen som skjer der, først og fremst om vers 12, altså helt slutten på det som jeg leser for dere, i veldig liten grad. Vers 11. Og så skal en også merke seg at i Midrash Rabba er det ikke snakk om at disse er døtre av Gud eller søstre. De er engler og representanter for to fraksjoner av englene som krangler omkring Gud skal skape menneske eller ei. Dette var altså en del av den jødiske religionen. Men rundt Middelhavet på 1100- og 1200-tallet skjer det et veldig fruktbart møte mellom jødedom, islam og kristendom. Og intellektuelle for alle disse tre religionene møter hverandre, lærer av hverandre og bruker hverandre sitt materiale. På mange måter så er den moderne europeiske staten, i den grad vi kan føre den helt tilbake til 1100-tallet, født nettopp i dette religiøse og kulturelle møtet mellom jødedom, islam og kristendom. Og noen av de, eller en av de europeiske intellektuelle som hadde kontakt med jødiske intellektuelle og brukte materialet fra den jødiske tradisjonen inn i den kristne tradisjonen, da er Hugo av Sant Victor. Sant Victor var et kloster som ble etablert utenfor Paris helt på begynnelsen av 1100-tallet. I dag vil en ha sagt at klosteret ligger inne i Paris, men det er fordi Paris som by har ekspandert så voldsomt. Klosteret ble veldig fort en helt sentral lærestad i Europa. Og Hugo av Sant Victor, han var leder for den skolen som fanns ved klosteret fra 1133 til sin død i 1141. Og i løpet av den perioden så skrev han flere preiker der han brukte allegorien om Guds fire døtre, men da ifra tradisjon etter Midrash Rabba. I Hugo av Sant Victor sine skrifter, eller i hans preike, så er det ikke snakk om engler, slik som i Midrash Rabba, men det er snakk om fire dyder, altså sannhet, miskunn, fred og rettferdighet. Disse fire dydene spiller ikke, eller alle spiller ikke en rolle hos Hugo av Sant Victor. Det er først og fremst sannhet og miskunn. For når Adam og Eva har brutt pakten med Gud, og Gud reiser til jorda for å dømme dem, så tar han med seg sannhet, og bare sannhet. Men på jorda så møter han miskunn. Og miskunn forsvarer Adam og Eva, sannhet anklager de. Og det hele ender med at Gud tar sannhet og setter han inn i mennesket sitt hjerte, så mennesket skal vite hva som er sant i fremtiden, mens han tar med seg miskunn opp til himmel, og rettferdighet kikker ned på dem. Altså igjen så ser vi at dette ligger tett opp til vers 12 i Salme 85, og vi ser at dette bygger i stor grad på Midrash Rabba, bare at her er det ikke snakk om å skape mennesket, men det er snakk om selve dommen når mennesket har brutt pakten med Gud. Som sagt så kan vi ikke tidfeste disse preikene eksakt, men de er skrevne før Hugo av Sant Victor dør i 1141. Året før, så har han, ifra det året har han et skrift av Bernard av Clairvaux, der han også bruker allegorien om Guds fire døtre i sine preiker. Og nå har det skjedd en endring. I Midrash Rabba var de engler, hos Hugo av Sant Victor
var de dyde, de blir søstre og døtre av Gud hos Bernard av Clairvaux. Han forteller om hvordan en, når en skulle dømme Gud, så, dømme menneske, og Gud skulle dømme menneske, så hadde en sannhet og rettferdighet, begge to, som to tvillinger, søstre og tvillinger, som Bernard av Clairvaux skriver, som anklager menneske, og så har vi miskunn, og så har vi fred, som er også søstre og tvillinger, som forsvarer menneske. Disse nærast slåst, slik som i Midrash Rabba, men så kommer Jesus og forener de, og så får han en harmonisk dom over menneske til slutt. Dette, hører dere, minner ganske mye om det som vi finner i Kongsberg. Og det gjorde at professor i teologi, Einar Molland, i 1972 konkluderte med at historien, slik vi finner den i Kongsberg, den stammer fra preikene til Bernard av Clairvaux. Molland skrev dette i en artikkel utgitt i Frankrike i det året, «Les quatre filles de Dieu dans la miroir royal norvégienne», som den ble kalt. Den ble utgitt på norsk første gang i 1974. Og dette er ikke en unaturlig konklusjon, fordi historien ikke, som slik den ble brukt av Bernard av Clairvaux, den kom til å danne skole i Europa. Og de to store skolene er nettopp tradisjonen etter Hugo av St. Victor og tradisjonen etter Bernard av Clairvaux. Men spørsmålet er om det er en annen tradisjon som kommer til Norge. Da tror jeg i hvert fall jeg. Når Hope Trevor skrev sin doktorgrad på Bryn Mawr i Pennsylvania om Guds fire døtre, så var det først og fremst tradisjonen til Hugo av St. Victor og Bernard av Clairvaux fokuserte på, og så tok hun med også en rad andre tradisjoner, mindre viktige, som fanns i Europa. Og så disputerte hun, og så ble doktorgraden gitt ut, men den ble også senere gitt ut i Toronto. Og da hadde hun oppdaget en ny tradisjon. Den var etter Petrus Comestor, eller egentlig heter han Pierre Lamangeur. Han hadde vært en ung kanik i St. Victor-kloster utenfor Paris på begynnelsen av 1100-tallet. Senere reiste han til Notre Dame, var der mesteparten av sitt virke, og var til og med leder for skolen på Notre Dame i mellom 1164 og 1168. Og i 1171 avsluttet han sitt virke i Notre Dame og gjorde et stort intellektuelt verk, Historia Scholastica, som var rett og slett et bibeltolkingsverk som var kjent over hele Europa. Og vi fant til og med et eksemplar av den erkebispegården på Nidaros, men det er mye senere eksemplar, det er først fra 1400-tallet. Petrus Comestor, når han hadde gitt ut Historia Scholastica, så trakk han seg tilbake til klosteret der han hadde vært en ung kanik, nemlig St. Victor-kloster. Og i den perioden, i mellom 1171 når han kommer tilbake til St. Victor-kloster, og 1178 når han dør, at han skriver i hvert fall to preiker der han bruker Guds fire døtre. De to preikene, de handler om at Guds fire døtre, han beskriver de som døtre av Gud primært, de bistår Gud når han inngår i pakt med Adam og Eva, og deretter når han dømmer Adam og Eva for å bryte pakten, altså helt likt med kongsbeil. Han kaller de som sagt døtre helt av Gud, helt likt med kongsbeil. Og så kommer det siste. De fire søstrene slåss ikke. De er ikke uenige, de framfører ulike argument, men sammen så utgjør de en harmonisk helhet, og det er ikke Jesus som kommer inn i bildet og harmoniserer de. De er harmoniske i utgangspunktet, nettopp slik som de er i Salme 85, vers 11. Altså, han legger større vekt på vers 11 enn noen av de andre, og det er akkurat da Kongsbeil og gjør. Og da spørs det om det ikke er denne ubetydelige tradisjonen, i en europeisk kontekst, som er den som blir transportert til Norge, og til slutt havner i Kongsberg. Men hvordan er det mulig, når du har to dominerende tradisjoner etter Hugo av St. Victor og Bernard av Clairvaux? Det kan nesten bare være mulig, dersom noen har vært i St. Victor-klosteret, møtt Petrus Comestor og tatt med seg hjem til Norge, ei eller begge disse to preikene. Hvem kan det ha vært? Som sagt, St. Victor-klosteret var en dominerende lærestad i Europa på 1100-tallet. Alle tre erkebispene i Norge,
ifra 1157 til 1214 var en kortere eller lengre periode på St. Viktor-klosteret. Kortast var erkebiskop Øystein, den store dominerende erkebiskopen på midten og siste halvdel av 1100-tallet. Han var det bare i 1161. Han nærast reiste forbi, oppholdt seg der en periode og reiste via. Deretter så er det Eirik og Tore, som begge er i St. Viktor-klosteret i en lengre periode som unge kanniker. Og Tore Gudmundsson, erkebiskop fram til 1214, er han som jeg mistenker har vært der på det rette tidspunktet, altså på mellom 1171 og 1178. Da passer med alderen. Men så er det en annen ting som gjør at Tore Gudmundsson, erkebiskopen, er den mest sannsynlige kandidaten. Og det er nemlig at det må være han som beordret byggingen av Sørportalen på Nidaros, som stod ferdig i 1225. Margrethe Syrstad Andås har, for ikke så lenge siden, skrevet en artikkel om Sørportalen på Nidarosdomen. Og en sørportal, det er altså en inngang til kyrkja som vender mot sør, og den var viktig i en juridisk sammenheng. Fordi kyrkja, den hadde jurisdiksjon, da vil si at den hadde sine egne lover, den hadde sine egne domstoler, og den hadde sine egne dommere som dømte i de sakene som kom kyrkja ved. Og da var alle åndelige saker. Og da gjorde en primært i Sørportalen, og det er klart Nidarosdomen, som den store katedralen der erkebispen har sitt sete, det har det vært en ganske stor domsaktivitet. Men ved alle kyrkjer så har det i utgangspunktet funnet en sørportal der en hadde juridiske handlinger. For det første, når det skulle sverges eid, og da skulle det gjerne i rettssaker, så ble den sverd ved Sørportalen. Der inngikk en også gjerne ekteskap, for da å inngå et ekteskap er jo også å sverge ei eid. Og så må vi rekne med at det var ved Sørportalen biskopen satt, når han reiste rundt i kyrkjene på visitas og dømte i små saker som ikke faller inn under presten sin kompetanse, men måtte ett nivå opp, nemlig opp til biskopen. Så Sørportalen var en viktig stad, spesielt viktig altså ved Nidarosdomen. Og derfor er Sørportalen der overbygd og dekorert. Og rundt portalen så er det relief. Relief som nettopp viser en dømmende handling. Den viser Gud som dømmer Adam og Eva etter syndefallet. Så du får hele historien ifra pakto, brotet på pakto, til dommen. Og blant de reliefer er det fire kvinnefigurer. De er så utsletende at det ikke er råd å identifisere hvem de er, men Andås tror at dette er Guds fire døtre. Og da stemmer med resten av reliefer som nettopp forteller historien, slik Petrus Komestor gjorde det. Så det er nok gjerne Tore Gudmundsson som har tatt med seg denne historien ifra St. Viktor-klosteret, opp til Norge, til Nidarosdomen, og brukte han når han bestilte utsmykking av Sørportalen som bakgrunn for den utsmykkingen. Og så må det legges vekt på at dette kan vi slett ikke være sikre på, fordi det er så mange ifra Norge som var ved St. Viktor-klosteret utenfor Paris. For eksempel så har vi et mellomalderbrev som viser at magister Gode Fredum og Valterum begge var i St. Viktor-klosteret på 1160-tallet. For eksempel, de kan gjerne på et eller annet tidspunkt ha fått tak i en preken av Peter Komestor som de tok med seg hjem til Norge, selv om tidspunktet passer dårlig. Men de var slett ikke de eneste. Han som var biskop i St. Viktor-klosteret i mellom 1161 og 1170. Hans søster var gift i Norge. Hun var gift med lendmannen i Vestfold. Og hun skrev et brev til bror sin på 1160-tallet, der hun sier at «Jeg vet at kommer mange fra Norge til ditt kloster og ber om kost og logi og sier at de er venner av meg og mannen min, Selmund Sigurdsson. Men ikke stol på dem. De bare forteller det fordi de ønsker gratis kost og logi.» At det kom nordmenn som altså gjorde gjeldende slikt vennskap for å få gratis kost og logi, det må ha vært så vanlig at det ble et problem. Det ble et tema i korrespondansen mellom bror og søster som vi altså har en levning av. Så det kan ha vært andre enn Tore Gudmundsson som tok disse preikene til Petrus Komestor med seg inn i Norge og fikk lagt Sørportalen med deg som bakgrunn. Men Kongsspeilet,
Der kommer altså denne historien inn. Den må ha funnes i norsk intellektuelt liv på begynnelsen av 1200-tallet. Og så er det den som skriver Kongsbeil, et danningsverk for framtidige konger, som da bruker han. Og han bruker han for å fortelle kongen hvordan en skal dømme. Fordi en konge dømmer i Guds dag, og dermed så må han dømme på samme måten som Gud vil ha dømt. Og Gud konsulterer altså sannhet, miskunn, fred og rettferdighet når han dømmer. Og da må en konge gjøre det samme. Kun når argumentene for disse fire døtrene til Gud stemmer overens med hverandre og passer ihop, da har du funnet den rette dommen. Og kun når du har funnet den rette dommen, den dommen Gud selv vil ha avsagt, kan du være helt fri for å bli klandret av Gud på den siste dag, den store dommens dag, når vi alle skal dømmes og må stå ansvarlige for våre gjerninger. Så dette var skrevet inn i Kongsbeil som et instrument for kongen til å vite hvordan han skulle dømme i rettssaken. Og så gikk det videre fra Kongsbeilet inn i landsloven av 1274. Og dette blir helt spesielt. Fordi vi finner allegorien om Guds fire døtre overalt i Europa. Det er veldig sjelden at vi finner sporet til denne versjonen av Petrus Komestor, men vi finner den ellers overalt i Europa. Men uavhengig av hva tradisjon disse fortellingene om Guds fire døtre hører hjemme i, så er det veldig sjelden å finne dem i et lovverk. Faktisk finnes den bare i to. Det er landsloven i Norge fra 1274, og så er det Lasietes Partidas, som gjaldt for Castilla, og som var ferdig i 1265. Men der er det ikke allegorien etter Petrus Komestor, det er faktisk ikke en allegori omarbeid i det hele tatt. Det er altså ikke noe slektskap mellom det vi finner i Lasietes Partidas, og det som står i Midrash Rabba, tradisjon etter Hugo av St. Victor, eller Bernard av Clairvaux. Det som står i Lasietes Partidas, det er rett og slett en direkte henvisning til Salme 85, og en gjengjeving av det som står der i vers 11. Men da finner vi altså der, og vi finner tradisjon i Norge. Noe slektskap, forbindelse her, det er vanskelig å tenke seg, selv om det er mulig, så er det vanskelig å tenke seg. Det vi skal huske på er at Castilla i dagens Spania var nettopp et kjerneområde for møte mellom islam, jødedom og kristendom, og han som lagde Lasietes Partidas, Alfonso den 10., var kjent for nettopp å bruke kunnskap fra den arabiske og den jødiske kulturen inn i sin bygging av den kastilianske staten. Så dette er nok rett og slett hentet mer direkte inn fra en jødisk tradisjon, og ikke har gått veien om europeisk omarbeiding, slik som den norske versjonen. Men denne regelen, altså, eller denne allegorien, unnskyld, om Guds fire døtre, den finner vi i landsloven av 1274. Der står det nemlig at når noen skal dømme i en alvorlig sak, så må de konsultere Guds fire døtre. Og så står det en lang beskrivelse av hvordan det skal gjøres, og hvorfor. Og så blir dette lange kapittel i loven avsluttet med, dette skal leses høyt før en treffer avgjørelsen i en alvorlig sak. Dette var altså ikke teori for de som lagde landsloven av 1274. Dette var en praktikalitet. Da å konsultere Guds fire døtre denne allegorien, var noe en måtte gjøre når en skulle felle en dom i et alvorlig spørsmål. Og hvordan fungerte så dette i praksis? Nå la oss ta en regel fra landsloven som fordrer at du konsulterer Guds fire døtre. Etter landsloven, så hvis du tar opp et lån, så må det betales tilbake. Hvis du ikke betaler tilbake gjelden din, så begår du et ran. Men dersom du er utsatt for en ulykke, og så nevner landsloven to eksempel. Det ene er at du blir utsatt for et skred, et ras. Og det andre er at skipet ditt går på grunn og sykker med last og si. Ja, hvis du blir utsett for en ulykke som gjør at du ikke kan betale gjelden din, da får du betalingsutsettelse til Gud setter deg i stand til å betale gjelden. Og så slutter regelen. Så da er jo spørsmålet, når setter Gud deg i stand til å betale gjelden din? Vel, da skal en altså lese høyt kapitlet om alle dommer, der det blir sagt at dommer skal konsultere Guds fire døtre, sannhet, miskunn, fred og rettferdighet. Og da får en gjøre det. Hva sier sannhet? Sannhet er opptatt av hva som faktisk har skjedd. Jo, det som har skjedd er at du har inngått en avtale, du har lovt innen en viss dato å betale tilbake det lånet du har tatt opp, og da er du nødt til å gjøre det, vil sannhet si. Da vil miskunn komme inn og si at, ja, men
Da en avtale inngått før de uheldige omstendighetene. En hadde jo aldri sett den datoen hvis en visste hva som skulle skje, nemlig at et ras eller et skipsforlis frarøver deg formuen. Så vil rettferdighet komme inn og si da at men uansett så vil, kan du ikke føre hele tapet over på kreditor. Han har lånt ut penger og har krav på å få de tilbake. Han har også forpliktelser som han er nødt til å holde. Og hvis han ikke får tilbakebetalt lånet sitt, så får kreditor problem. Da vil fred komme inn og si da at klart at lånet skal betales til kreditor, men det kan bare gjøres når de primære pliktene først er overholdt. Og de primære pliktene er å fø sin familie. Straks debitor, altså skuldneren, kan fø sin familie, så skal han begynne å betale tilbake lånet sitt. Da er alle fire søstrene hørt, argumentene deres blir passet ihop, og du har fått et svar på spørsmålet ditt. Når skuldneren kan betale, fø familien sin, skal han begynne å betale tilbake lånet. Da er når Gud har sett han i stand til å gjøre det. Slik ser vi at denne allegorien om Guds fire døtre, den er ikke bare teori, den var en rent praktisk, juridisk framgångsmåte når en skulle dømme i viktige saker. Og det er på den måten den blir behandlet av Sigrid Undset. Hun kunne altså ikke kjenne til denne lange historien om Midrash Rabba, Hugo St. Victor, Bernard av Clairvaux og Petrus Komester. Noe av dette kjente hun til, gjennom fotnoten til Lawrence Marcellus Larsen. Men ikke hele denne historien, for den ble først utdypet av Hope Trevor. Og hennes doktorgrad var tydeligvis ikke kjent særlig i samtiden. Det er Einar Molland som i 1972 først og fremst løftet den fram. Men hadde hun kjent historien, så tror jeg hun hadde likt den. Essayet om Guds skjønne døtre, det er skrevet eller gitt ut i lag med en rad andre essay, og et av de heter Tysk og Norsk. Unnskyld, norsk og tysk, uten at det spiller så stor rolle. Da hun tar et oppgjør med dere denne ideen som tyskerne hadde om den urgermanske, rene germanske kulturen som du fant i Norge. Sigrid Undset sier at norsk kultur, den er i sammenblanding. En har tatt kulturelement ifra der en hadde følt et behov for det, blandet det i sammen. Og det er den sammenblandet kulturen som er den egentlige norske kulturen. Og har du visst at historien hun skrev om i det neste essayet, om Guds skjønne døtre, den var hentet inn ifra en jødisk tradisjon, gikk gjennom en europeisk intellektuell omarbeiding, da primært i Frankrike, før den kom til Norge og ble brukt i en juridisk kontekst, så på samme måte som den faktisk ble brukt i Castilla i Spania, ja, så tror jeg hun hadde syntes det var utrolig utmerket og passte helt inn med den ideen hun hadde om norsk kultur. Så hun kjente altså, Sigrid Undset, historien om Guds skjønne døtre ifra en fotnote til Larsen i hans omsetning av Kongsbeil i 1917. Og jeg har nå prøvd å vise hvordan denne allegorien kom hele veien fra en jødisk tradisjon og inn i det norske, og hvordan den faktisk ble brukt i dømmende virksomhet i Norge, og på den måten var med å forandre Norge på den måten som Sigrid Undset så på som et ideal, nemlig der du både er streng og mild på ei og samme tid. Slik kom allegorien til å forandre Norge og vår oppfatning av rettferdighet. Tusen takk for meg.